Nali stortrives i Heimen barnehage i Rælingen. Det kan være krevende for en vanlig barnehage å legge til rette for et barn med multifunksjonshemming. Men i Rælingen har en lykkes takket være et systematisk arbeid med inkludering og kompetansebygging. Tilbudet i barnehagen som har vært veldig viktig for oss har vært å ha en trygg omgivelse. At han skal føle seg trygg og at han skal bli inkludert i barnehagehverdagen. Endret seg veldig i løpet av det året han har vært i barnehagen her. Han har gått fra å være veldig passiv til å delta i det meste. Han har blitt mer nysgjerrig, mer selvstendig og lært seg veldig mye i løpet av kort tid. Jeg tenker at det er ekstra viktig fordi disse barna er jo mer sårbare i utgangspunktet. De trenger mennesker rundt seg som i mye større grad kan tolke og forstå deres sine uttrykk og deres sin måte å kommunisere på og være på. For de kommuniserer jo ofte på en annen måte. Sånn som Nali har jo per i dag ikke et verbalspråk eller et talespråk. Han kommuniserer med gester, med begynnende symbolbruk, litt håndleding og sånn. Og de som skal ta han imot må forstå han for å tilpasse det tilbudet som han skal ha og gi han mestringsglede. Og i det ligger jo også å bli kjent med hans sine ressurser, iboende ressurser. Altså det er jo utgangspunktet for suksess. Om et år begynner Nalei på skolen. Overgangen har vært planlagt i 2 år. Minstestandarder og gode rutiner har vært stikkord. Det som er kjempeviktig er å starte tidlig. Tida går veldig fort, har vi erfart. Så det å komme i gang i hvert fall 1,5 år før barnet skal starte på skolen. I Rælingen så vi har noen minstestandarder som sier noe om tidspunkt. Ikke sant? At barnehagen skal ta kontakt med skolen 1,5 år før. Og litt sånn rutinene for hvordan samarbeidet skal være. Men utover det så har vi jo også noen praksiser på at skolen kommer inn i barnehagen og blir kjent med barnet i barnehagen, der hvor barnet er trygt. Og så da, når det nærmer seg skolestart, så kommer barnehagen mer på besøk til skolen også, sånn at barnet kan bli kjent i skolegården og klasserommet og sender over bilder av rommene, av skolegården, hvem barnet skal være sammen med. Bli kjent med kommunikasjonsmåten til barnet, for eksempel. Da, hvis barnet bruker ASK, alternativ og supplerende kommunikasjon, så er det viktig at de som skal overta barnet på skolen, vet hvordan barnet kommuniserer. Sånn, ja! Bra! Bra! To år i forkant, det høres kanskje veldig mye ut. Men det er veldig mange brikker som skal på plass for at oppstarten skal bli god. Det må lærere på plass, det må kunnskap på plass, kanskje må lokalene tilrettelegges. Og erfaringsmessig så trenger vi den tida. Og vi vet at hvis vi starter for sent ut, så kan resultatet bli veldig dårlig. Og det ønsker vi jo absolutt ikke for disse ungene. Vi har et barn som er veldig lærevillig og nysgjerrig på andre barn. Og har klart seg veldig fint i en barnehage med ressurs, et vanlig tilbud i barnehagen. Og så har vi nå valget mellom å velge en skole som er en ressursskole. Eller så kan vi velge en vanlig skole med tilrettelegging. Vi er litt usikre, men vi ønsker å undersøke begge muligheter. Fordi det kan gi gode effekter av å være i en vanlig skole med tilrettelegging. For han lærer jo veldig mye av hva andre barn gjør. Det er en veldig fin effekt. Men så er det å være sammen med andre barn med samme utfordringer som også kan være veldig fin. Da føler han tilhørighet. Og kan bli tatt godt vare på i forhold til at han ikke kanskje blir ekskludert. Så det er det. Det er litt vanskelig akkurat når det gjelder det valget. Som en del av arbeidet med overgangen har det å kartlegge barnets stemme vært viktig.
Men det kan være krevende når barnet mangler talespråk. For barn som har omfattende hjelpebehov spesielt, så er det jo viktig å få fram barnets stemme. Og det kan vi jo ikke få ved å spørre barnet ofte. Og da må vi gå fram på andre måter, da, se hvordan få barnets stemme gjennom og se på hva er det barnet liker å holde på med. Bruke mye interessekartleggingen til Statped sin interessekartlegging, de malene der. De ansatte er tett på, tolker det de ser av uttrykk og signaler, setter ord på det de ser. Og bare det å følge blikket, hva er det han ser på? Og sette ord på, jeg ser du ser ut, vil du ut på sykkelen? Så kan man få et kanskje lite nikk, et lite smil, og det også er viktig kommunikasjon. Og da kreves ansatte veldig tett på. Vi later som vi spiser. Det er utrolig viktig at all den kunnskapen som barnehagen har ervervet seg, kanskje gjennom år, får lov til å bli med over i skolen. Og barnehagen har jo da kanskje fått erfaringer med hvordan skaper man gode møtepunkt mellom det barnet som er funksjonshemmet og de barnet som ikke er det. Hvordan skaper man god deltakelse, god medbestemmelse, aktiviteter som byr på glede og engasjement. Og dette vet barnehagen, så vi må da legge til rette for at disse erfaringene tilflyter skolen på systematisk vis og blir med over. Hører dere fine lyden? Ja, hvis jeg skal gi noen råd til andre kommuner, så tror jeg først må være at det er lurt å starte tidlig. Fordi at all planlegging må bygge på det landskapet som faktisk vil være der. Og da er jo elevene, hvert enkelt barn, jo mer man vet om de, jo mer kan en jo planlegge. Det skal nok gå bra. Det tar tid. Det er en utfordrende endring, men det er veldig viktig å huske på at ting tar tid. Og at det at han skal gå over til skolen skal nok gå bra, men det vil ta tid for han å tilpasse seg de endringene som gjøres.